sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video på min kanal. I dag så skal vi på event, og Oda kommer faktisk. Hun står der, faktisk. Hei, folkens! Kom inn! Tusen takk! Går du rundt naken i huset nå? Selvfølgelig går jeg rundt naken i huset. Herregud, går du rundt naken? Nei, du bor ikke alene, du. Jeg var en stalker, så det var en liten jente som så fyrtene mine. Hæ? På lørdag, ja. Hva var det du sa for noe? Det var en liten jente som så puttene mine på lørdag. Som så puttene dine? Fordi hun sto luska utenfor huset mitt. Klokka er faktisk 12.36, og vi skal drikke breezers. Så ble det en veldig sånn rar start på den videoen, men jeg prøver å vlogge her. Jeg skal i hvert fall nå bare fikse meg ferdig, og så forse litt først, fordi vi liker å forse før eventer. Før vi begynner dagens video, og før vi begynner denne morsomme dagen, som det helt sikkert blir, så må jo du selvfølgelig ikke glemme å abonnere på kanalen min. Trykk også på bjella for å bli en del av VIP. Jeg tenker sånn, siden du er hvit, skal jeg gå sånn all black, eller? Ja. Er ikke det kult? Du skal ha kjole. Vet ikke enda. Oda har rosa hår! Jeg liker det. Du kledde det, faktisk. Takk. Jeg kledde ikke det. Kommer hit om... Skål! Evin min! Skremme! Hun skremte litt. Når skal du være med på YouTube? Nå! Snart. Sær? Ja. Skal vise dere outfiten min etterpå. Men Oda ser ut som hun skal på 17. mai-feiring. Jeg fikk beskjed om å ha på kjole fra den personen bak kamera. Det er en hverdag i dag. Klokka er ikke to engang. Jeg er da invitert på Sony Music sitt event. Og så har jeg jo da pluss to. Så jeg tar med meg Oda og kjæresten min. Men Lars og sånn skal dit da, vi kjenner jo Lars. We're on our way! Jeg er redd. Oda er redd. Ja. Å nei, jeg glemte å vise de outfitten min. Vi tar den der. Faen, jeg vet det. Som om Martin min. Hei alle sammen, nå er vi ferdige på event. Vi har drita hele gjengen. Snakker vi for deg selv igjen? Nå skal vi på middag. Jeg har aldri hatt en så bra tirsdag hele min liv. Jeg må skikkelig tisse. Close and it will break my heart yet one.
Det var litt av en hverdag, dere. Det er en ny dag nå, og klokka er liksom 5 på kvelden. Og jeg har egentlig ikke gjort så veldig mye i dag. Jeg våkna jo ganske sent, fordi at vi var jo ute i går, som dere så. Jeg skal i hvert fall stikke en tur på butikken, fordi vi har nesten ingenting i kjøleskapet. Har jeg litt lyst til å bare rydde og vaske hele leiligheten. Jeg har lyst til å rydde skikkelig i kjøleskapet og i skapene her. Fordi det er bare masse drit og sånt i kjøleskapet. Og jeg har lyst til å organisere det litt. Så det tenkte jeg egentlig at jeg og kjæresten min skulle gjøre. Hun vet ikke det enda, men jeg har bestemt meg for at det skal vi gjøre i dag. Det ser jo faktisk helt jævlig ut i det kjøleskapet her. Jeg vet ikke liksom hva som er spiselig her nå. Og i de skapene her, altså det er helt krise. Se. Det er ikke mulig å få tak i noe som er liksom helt bakerst her. Det er bare masse godteri og dritt inni her. Og jeg har lyst til å bare sånn rydde skikkelig. Clean out day, holdt jeg på å si. Eller hva, Lucifer? Hei! Hei! Er du så søt? Han er så søt. Jeg er bare 4 poser og en svær pakke med 12 doruller, og det går der og smålig Bon Aqua. Nakua? Bon Aqua. Bon Aqua. Ah, jeg holdt på å skalle hodet i den greia. Faen, drama queen. Er jeg drama queen? Ja. Okay. Se på alle koppene mine, folkens. Isabelshop.no. Greit. Så vi skal ha da glass i den ene. Isabel! Åh! Trenger du faen meg ikke? Den? Jo! Nei! Den er søt! Nei! Tallerkener der og glass der, eller glass der og tallerkener der? Jeg tror vi tar glass her. Glass her? Alle. Alle glassene her. Og tallerkener får vi plass til der. Isabelshop.no! Liker du den her best? Ja. Den er utsolgt. Hvilken liker du best etter det? Så liker jeg den. Den? Den finnes fortsatt på isabelshop.no. Så jeg drikker vann. That's crazy. Innevollene mine, bare sånn. What the fuck is this? We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up a love friends, fill up the car to live best because we wanna. Trunks full of wine. We're gonna stay up, have the time of our lives. The night is young, don't need anybody else. We came to party all night long, and we don't need no chaperone. We don't need nobody's attention, yeah, we just wanna dance on our own. We came to party all night long. Ok, så vi satt jo, eller vi drev jo og rydda i skapet og skuffene som dere så. Og så fant jeg plutselig ut av at jeg har lyst på sånn der gjennomsiktig glasskrukke-greier. Som jeg kan ha liksom pasta og sånne ting oppi. Fordi det tar så sykt mye plass med sånne pasta-greier i skuffene og sånn. Så det er jo fint liksom sånn til pynt også på kjøkkenet. Så jeg skal jo da nå kjøre ned. Jeg har leid meg en bil. Altså jeg skjønner ikke hva som skjedde i dag, men jeg fikk et skikkelig sånn kick på at dette vil jeg gjøre i dag. Let's go and buy some krukker. Ok, herregud. Da er jeg tilbake. Har kjørt hjem igjen. Og altså, jeg gikk litt bananas inne på Clas Ohlson. Jeg har kjøpt alt for mye. Og hun oppe kommer til å bli skikkelig oppgitt over meg. Fordi jeg kjøpte masse drit. Fordi det var ting som var på salg og la la la. Så jeg kjøpte mye mer enn det jeg egentlig skulle. Jeg skal gi dere en liten haul når jeg kommer opp. Ikke le av meg. Kleshengere. Jeg kjøpte 4. En mindre. Nei, samme. En større. Ja. En liten til. Kjøpte jeg som knivsett. Ja. Osteriver. Ja. Den var på salg. Og jeg tenkte, hallo, den kostet 99 kroner. En lampe. Hashtag. En ostehøvel. Jeg kjøpte den her, vet du. Ja. Bar til baren vår. Så da tenkte jeg at jeg kan ha sitrongreier oppi den.
Åh, oh, godteskuff! Det var litt kul. Ok, så dere så jo hva vi nettopp hadde i ovnen, og det var rett og slett til barbordet, eller bargreia vår, barstasjonen. Og altså, men bare se hvor kult det ble med det lyset, og når det helt mørkt her så var det dritkult, så nå det jo morgenen etter, by the way. De sitronene og limene som vi hadde i ovnen, vi tørka de liksom, sånn at de er da sånn til pynt i drinker og liksom oppå her. Vi rydda jo faktisk alle skapene på kjøkkenet. Nå er det, altså, ja, det ser jo ikke fint ut, men det er mye bedre enn det det var. Alt her inne er spiselig nå. Altså, det ble så mye bedre, og så flytta jeg da kaffetingene over hit, og så flytta jeg isbitmaskinen, som da faktisk sto der før. Men den passet mye bedre inn her, og vi flytta fordi, men jeg hadde en sånn mikro, jeg hadde en mikrobølgeovn her før, men den tar så mye plass, og den er så stygg og sånn, så vi satt den inn i boden rett og slett, og vi bruker jo ikke den så ofte. Godteskuffen fikk dere se litt i går, men den er da altså her, og så endret vi det. Så her er det altså så mye bedre. Jeg tenkte at jeg skulle åpne noen fanbrev igjen. Jeg har jo da samlet opp noen, eller ganske mange fanbrev som har kommet inn den siste tiden. Insane faktisk. Nei! Jesus Christ, altså dere er så snille med meg. Jeg vet ikke hva, altså dere, jeg elsker dere. Hei Isabel, jeg er skikkelig stor fan av deg og kjæresten din. Så er det en pose her med smykker. Det står ikke hvem det er fra, men tusen takk. Enda mer smykker. Et bilde av deg. Tusen takk. Hilsen Mille. Oh my god. Dere er verdens søteste. Tusen takk. Bildet av deg, og så har du plakaten min, og så har du boka mi, og så har du på deg hettegenseren fra Isabel Shop. Tusen takk. Hilsen Malina. Å herregud, her var det masse oppi. Jeg føler at det er julaften nå. Smykker. Lucifer. Klem fra Julia. Godteri. Wow. Klem Liv Mari. Herregud, ansiktsmaske og... Åh! Jeg tar dem på. Inger som perleringer fra Milla. Tusen takk, Milla! Oi, wow! Så sykt fin håndskrift. Hilsen Ingrid. Skal vi se hva vi får fra Ingrid da? Kødder du? Åh! Det er et smykke med Paris-tårnet. Har vi et armbånd og ringer. Med sånn bjørn på. Herregud, tusen takk! Jeg har de beste fansa i hele verden, liksom. Kjærlighet. Armbånd, hvor det står Isabel på. Oh my god, jeg vil ta det på. Jeg skal ta på meg faktisk alle armbåndene jeg har fått. Isabel! Na na na! Hilsen Maria! En tegning. Ah! Flere armbånd! Eller er det smykke? Eller er det armbånd? Åh, det er sånn! Lucifer! Hilsen Jenny Olava. Så søt. Les privat, så da regner jeg med at du ikke vil at jeg skal lese det høyt. Hilsen Maja. Nei! Godteri. Det er sånn at jeg kan lage selv. Tusen takk! Herregud! Dere er så søte jenter, og... Jeg setter seriøst så stor pris på dere. Jeg begynner nesten å gråte fordi jeg synes dere er helt nydelige. Og jeg, altså det er sånn, jeg elsker dere på ekte liksom. Håper jeg jo selvfølgelig at dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, så må du gi meg en tommel opp. Husk også å abonnere på kanalen min. Bli en del av VIP, så får du varsler hver gang jeg legger ut video. Og det eneste du trenger å gjøre er å trykke på bjella ved siden av abonner-knappen. Og så prates vi rett og slett i neste video her på kanalen. Ha det!